det tid for en ny video. Dette er en video der jeg har dokumentert alle produktene jeg har hatt fra januar 2000... Åja, det må ikke være januar 2019. Ja, fordi jeg, første gangen jeg tok det var i 29. desember. Da skrev jeg alle produktene ned. Jeg har tatt oversikt over hvor mye jeg har brukt og sånn. Og dette har jeg tatt i over 6 måneder, så nå tenkte jeg skulle få ha en liten oversikt over hva jeg har brukt opp. Jeg gikk over i paletter, enkelt øyenskygge, øyeprodukter, ansiktprodukter, eyelash, de glemte jeg nå, skriver vi inn i. Leppeprodukter, hudpleie, hårprodukter eller hårpleie, sminkefjerner, kroppspleie, nellak, fjerner, badbombe. Og så kategorisert inn i 2 forskjellige. Det ene som er de jeg har i bruk nå, og så har jeg de som ikke er i åpnet eller. Så det har vi dusjsåpe, ansiktspleie, kroppspleie eller hårpleie, masker, såpe og sminke. Men det, når jeg tok den nylige inventory av hva ting jeg hadde, så var det vanskelig for meg å få det inn i forskjellige kategorier, så det ble litt annerledes, og jeg tror ikke det funket så bra med den systemet jeg hadde da, men jeg får leve med det og kanskje lære av mine feil. Men i hvert fall, det kan jeg gå videre inn i denne her, hva jeg har gått igjennom. Og da, jeg begynte med i 29. desember, da begynte jeg med 186 produkter totalt av alle sminken, alt jeg hadde. Og det er veldig mye. De tingene som er åpnet, det var 133 ting. Og så de som ikke var åpnet, det var 51 produkter. Og mange av de, jeg teller sånne enkle masker som en ting, så det kan være mange av de tingene. Så går vi videre. Nå var det 30. januar, jeg tok en måned etterpå, da tok jeg og tok en oversikt over hvor mye jeg hadde brukt. For jeg har i et system sånn at jeg tar og guler ut de tingene jeg har brukt. Og hvis det er flere enn en ting, så bare guler jeg ut. Så tar jeg en -1 eller -2 hvor mange jeg har brukt. Sånn at jeg har en oversikt over hvor mange jeg bruker. For det er det enklere for meg når jeg skal telle opp, se hvor mye jeg har brukt. Ja, da går vi videre til 30. januar 2019. Da hadde jeg kommet ned til 173 produkter, så da hadde jeg åpnet 123 produkter som åpnet, og 48 som ikke var åpnet, som jeg hadde brukt i løpet av en måned. Og da hadde jeg brukt opp 13 produkter i løpet av en måned, så det går en ganske stødig gang. Så går vi videre til april. Det var en god stund imellom, men da har jeg brukt... Da er det produktene jeg hadde da, det var 156. Det er kanskje veldig mye tall jeg kan til å si. Jeg kan kanskje skrive opp hvor de er tallene av det, sånn at du kan se hvordan prosjektet er. Jeg kan vise, ta det bildet her, ta det ved siden av, sånn at du kan se det samme som jeg ser på nå. Da har vi kommet til 4. april, da har jeg produkter som jeg har nå, det var 156 produkter, så det går ganske mye ned. Og så går åpne produkter, det var 109 produkter som var åpnet, og produkter som ikke var åpnet, det var 45 produkter som ikke var åpnet. I løpet av februar, mars, april, i løpet av 3 måneder så har jeg brukt 30 produkter hittil. I hvert fall de som jeg har skrevet ned i den inventariet, for det kan hende at i løpet av de at jeg får inn ting, men de har ikke jeg skrevet ned, for det blir så rotet der, så jeg må liksom forholde meg til inventariet som jeg har der, og så oppdatere den når jeg nærmer meg ferdig da, sånn at jeg kan fornye den da. Men i hvert fall, så da har jeg brukt opp 30 ting, produkter hittil. Det var en dose. Da går vi over til 27. mai 2019. Da hadde jeg kommet til 142 produkter her totalt da. Også de som er åpnet, det var 100 og,
8 stykker som var åpnet, og de som ikke var åpnet, det var 37, så jeg har gått litt ned for begge kategoriene for ikke åpnet og åpnet. Og da hittil det året, da har jeg brukt 44 produkter. Og den siste oppdateringen som er i denne boken her, før jeg tok og oppdaterte hele greia, det var i 24. juni, og da hadde jeg hittil 127 produkter som jeg har totalt, og så går over til 97 produkter som er åpnet, og 34 produkter som ikke er åpnet. Så hittil så har jeg greid å bruke opp 59 produkter hittil i år, og det er de som er fra denne her inventory-listen min. Og så kan vi gå over til det nyere inventoriet. Men det jeg kom på nå var at jeg hadde glemt å legge til de eyelashene. Men jeg bruker ikke de så ofte, så jeg tror ikke det er så nøye om jeg har tatt de med i denne her listen da. Men denne er oppdatert i juni, og så da kan jeg gå gjennom de ulike kategoriene jeg har. Så kan du få et bilde her over hvordan det ser ut. Men da har jeg leppeproduktene, og de har jeg i 20 stykker. Så jeg kan ta i... hva heter det? Sammenlignet så blir det altså, sist gang så hadde jeg 27 produkter, nå er jeg over til 20, så det er, men det er i de som er, de som er åpnet, og så de som er, det er, nå har jeg 24, men jeg hadde 37, så det går lenger ned, det er en stødig 5 gang, vet jeg. Og så går vi over til paletter, det er fremdeles 3 stykker, det har hatt siden... Men paletter er veldig vanskelig å bli ferdig med, og jeg bruker ikke så mye sminke generelt, så det blir vanskelig å få brukt de opp. Og så går vi over til øynprodukter, da har jeg litt forskjellig der. Men da blir det litt annerledes igjen, for nå kanskje jeg sammenligner fra forrige, for det blir ikke helt det samme som da. Men nå hittil har jeg 12 øyeprodukter som jeg skal bruke opp. Det består av øynskygger, mascara, eyeliner og litt sånn, som går på øynene, eyeliner og kajal og sånn. Så det er de, og det er 12 stykker. Så har vi ansiktprodukter, det kan være spray eller blush. Eller micellaria da, for det bruker jeg til ansiktproduktene og foundation, eller denne CC-creamen som jeg bruker. Så det er opp til 4 stykker. Nå går vi over til kroppspleie, der har jeg forskjellig både deodorant, body lotion, neglelakkfjerner, dusjsåpe, leppeprodukten, det kaller jeg. Det tok jeg med i kroppspleie. Og så gikk jeg over til ansiktspleie, det er sikkert der jeg burde hatt en burstbis, men... Ja, nå går vi over til ansiktpleie. Der har jeg 12 produkter. Den ene, det som utgjør veldig mye, er denne Rennes Collection-samlingen. Det er 6 produkter som går inn i denne ansiktspleie-listen min. Nå går vi over til hårpleie og hårpleie, eller hårpleieprodukter. Det er altså, det kan være... Du har shampoo, det kjøpte jeg nylig, så da ble det 3 ting. Så har vi den, noen er de ganske lite igjen, så jeg tror noen at jeg kommer til å bruke opp en del der i den kategorien. Så har vi neglelakk, der kan jeg faktisk sammenligne, for jeg tok fra forrige gang og nå. Så da har vi, skal vi se, jo, i første inventoriet, da var det 31 neglelakk. Neglelakkprodukter jeg hadde, og nå har vi gått ned til 25, så det er en veldig stor forbedring. Sammen så har jeg 117 produkter i bruk, altså de som jeg greide å åpne, som jeg ikke har gjort noe. Og selv om jeg ikke har begynt, jeg vet ikke om du har fått med den andre videoen, men jeg har prøvd å bruke opp de her og se hvordan de her fungerer, men jeg har ikke... åpnet de egentlig, men de skal bli åpnet, så jeg tenker bare å ta med i den kategorien der. Så det er de som er i bruk, så går vi over de som ikke er i bruk, men ikke er åpnet og ikke tatt på noen ting. Så går vi, da har jeg i leppeprodukter, har jeg 6 leppeprodukter, det er Anastasia,
Isadora, Benjamin Wallace og Mimimi. Og så går vi over til såpebar. Jeg har tre såpebarer. Jeg er snart ferdig med den ene, så det går over til to. Men det er ikke enda. Og så går vi over til badebomber. Jeg har fått en ganske god del, for nå har jeg... Jeg hadde... Skal vi se. Jeg tror jeg hadde den også. Badebomber. Jo, jeg hadde 7 siste gang, og nå har jeg økt med 2 til, for jeg fikk noen til bassengen min, og jeg har ikke et badekar, så jeg kan ikke bruke de så ofte, men ja. Går vi over til ansiktsmasker, der har jeg 14 stykker, mange av de er enkelt ansiktsmasker, og noen er sånn, du kan bruke legjengen igjen, men for det meste er det bare en gangs ansiktsmasker. Nå går vi over til kroppspleie. Det har litt dusjsåpe, litt sånne barer, hårprodukt, litt sånn. Her går vi til ansiktspleie. Der har jeg 10 stykker, så det er en del. Det er noen maskebar, men noen av de maskebar, de telte jeg som... det var sånn tre, sånne enkelt, så de telte som tre. Da, derfor er det en god del der. Så har jeg hårpleie, så det er altså dusj, shampoo og balsam, så da har jeg 3 stykker i den kategorien. Så til sminke, der har jeg 10 stykker som jeg kjøper. Så da er det altså 55 stykker som ikke er i bruk nå. Så da er fra forrige, jeg kan sammenligne forrige gang, det var altså fra de som ikke er i bruk, så er det fra 133 som var i desember. Og nå har det gått ned til 117, så det er en god del. Mens ikke i bruk, da var det i fjor, eller ikke i fjor, jo det ble i fjor. Da hadde jeg 52, mens nå har jeg økt til 55. Altså nå i måneden som går har jeg skrevet opp her. Da var det produkter nå, produkter som er åpnet og produkter som ikke er åpnet. Så skriver jeg her tallene som har gått ned. Så skriver jeg datoen, sånn som jeg gjorde på forrige, sånn at jeg har en god oversikt. Og denne har jeg greid å holde meg veldig godt til, så... Det er veldig gøy å se hvor mye jeg bruker opp, og hvor mye jeg... ja, jeg har faktisk en del ting her jeg merker, så da... Ja, det var mye tall og mye... det var mye. Men jeg håper jo denne videoen var litt annerledes enn de jeg pleier til vanlig, men det er litt sånn... oversikt over hvordan min sminkesamling er, eller sminke og pleie og den slags, hvordan det er, så da... Jeg håper du likte denne videoen, og da snakker vi snart. Ha det!